Interfoto TV, Fotokina 2018. Mitt navn Arild Bergseth, og jeg nå hos Ilford. Ilford jo en av de store, viktige aktørene for oss å kunne presentere det ferdige produktet. Og det ferdige produktet før i tida, det var når det var Sibakrom. Sibakrom, helt unik overflate, og veldig glossy. Og hadde et eget utseende. Det har vært vanskelig å få Sibakrom-looken deretter. Men nå har Ilford selv kommet med denne Crystal Gloss, som da veldig, veldig likt Sibakrom. Men Ilford nøyer seg ikke med det. Ilford har gitt deg nå muligheten til å coate ditt eget papir, for eksempel håndlagde bomullspapirer, som du får kjøpt, som blir håndlagd rundt omkring i verden, som ikke ment opprinnelig for printe på. Men takket være dette her, som nå Ilford har laget, så drar du utover dette her, enten med en pensel eller med en rulle, så får du belagt det her slik at du kan coate et hvert seriøst papir med en coating som du kan da putte inn i blekkprinteren din. Enten det Epson, Canon, HP, og da vil man få nydelige resultater som dette. Enten med pensel eller ruller det jevnt utover. Og man kan enten få det i en transparent materiale eller et hvitt ugjennomsiktig materiale. Takk skal du ha. Kom til Interfotos og se på dette her. Så spennende greier som Ilford har kommet med her.